Se hvordan du kan lage en selvgående presentasjon som går helt til du stopper den. Det enkelt. Bare se her. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. På vår store IT-messe forleden så var det en av utstillerne som spurte meg hvordan han kunne få PowerPoint-presentasjonen til å kjøre helt av seg selv på en skjerm han hadde på standen. Å ha en selvkjørende PowerPoint-presentasjon i kioskmodus kan være veldig praktisk. Du kan bruke den på en salgsmesse, du kan bruke den som et digitalt display i resepsjonen din, eller du kan bruke den som en reklameplakat i bedriften din eller i en butikk. Fremgangsmåten fant Glenn på kundesenteret vårt ut, slik at han fikk hjulpet utstilleren på standen. Så hvordan får du det til? Det enkelt. Bare se her. Finn fram PowerPoint-presentasjonen som du ønsker å bruke, og gå inn på lysbildefremvisning. Og det første du skal gjøre her er å øve inn hvordan presentasjonen skal vises frem. Trykk på øv inn tidsberegning. Og nå kan du øve inn presentasjonen og hvor lang tid du skal bruke på hver slide. Når du har kjørt gjennom hele presentasjonen, så vil du få beskjed hvor lang tid presentasjonen varte, og om du vil lagre denne tidsberegningen for presentasjonen din. Og her svarer vi ja. Og for å lage en selvgående presentasjon nå, så går vi på lag lysbildefremvisning. Her skal du sjekke at det står på automatisk visning av hele skjermen. Kjøre sammenhengende til du trykker på escape-tasten. Og nå kan du velge bare OK, hvis ikke du ønsker å definere hvilke slider du skal kjøre. Her velger jeg alt. Og når du nå trykker på lysbildefremvisning, så vil presentasjonen kjøre helt av seg selv, igjen og igjen og igjen, helt til du trykker escape. Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses i en annen video.